Hjertelig velkommen til en ny flytur, folkens. En ny film, og denne gangen så skal vi altså da snakke om ikke fly i seg selv, men Active Sky XP. Active Sky XP, folkens. Husker dere Active Sky XP? Mest sannsynlig så er det fortsatt en del som bruker Active Sky XP. Ikke så mye i X-Plane 12. Nå har det nettopp kommet ut en beta-versjon av X-Plane 12. Og det er den vi skal prøve nå. X-Plane... nei, X-Plane, sier jeg. Sa jeg X-Plane? Eller sa jeg Active Sky? Active Sky XP har jo vært rundt ganske lenge. Det har vært i X-Plane 11 som har hatt Active Sky. Og... personlig så husker jeg at jeg avinstallerte hele greia. Brukte FS Global i stedet. Og så når da X-Plane 12 kom, så tenkte jeg det at ja, faen ikke noe vits å bruke dette Active Sky eller FS Global. FS Global funket for så vidt ikke, men X-Plane 12 hadde da sin egen værgenerering. Nå skulle det sies det at X-Plane 12 sin værgenerering har jo vært like full som en eller annen hovmesteren på NRK, holdt jeg på å si. fordi at den har ikke lastet ned ekte vær, eller ekte riktig korrekt vær. Det har alltid vært en liten discrepancy der. Altså det har vært en liten sånn feil, altså enten QNH har vært annerledes, temperaturen har vært annerledes, ja, og skyene og så videre. Til og med vind har vært forskjellig. Så det håper jeg nå at Active Sky XP beta for X-Plane 12 skal fungere. Vi står på Kvernberget. Vi skal ha oss en liten tur til Oslo. Jeg skal logge på Vatsim, og så skal jeg kjøre bare en sånn veldig ekstremt kjapp oppsett av flyet, sånn at vi kommer oss av gårde. Målet her er altså å teste Active Sky XP, og se hvordan det funker. Jeg skal sjekke været på Kvernberget nå, bare så at vi har... skal vi se, jeg skal bare fjerne Riga, som var da min siste tur. Skal vi se, ikke fått flytt så mye her i siste. En KB. Nå er jeg på en annen skjerm, og har da et program der som viser meg meteren. Det er en del vind på Kvernberget. Det ser du også, trærne her oppe står og vaier litt. Så... det blåser litt. Det er to vind fra 270 grader, 14 knop. Og så er det vindkast da på 25 knop. Blåser litt mye mer enn det gjør her på Sunnmøre, men vi skal vel overleve det. Få skyer, 1200 fot. Det kan jo kanskje stemme. Visibility mer enn 10 kilometer. Og så er det altså da rapportert overcast at 3500 fot. Så... foreløpig så ser det jo for så vidt greit ut. Det er jo i hvert fall vinter overalt her, så det lover jo bra. Det er skikkelig mye snø her oppe på Mørekysten. Ekstremt mye, tror jeg. Jeg tror det sikkert kommer 40-50 cm i løpet av et par dager. Men la oss nå kikke litt på Active Sky XP 12 beta. Sånn. Der har vi den. Kjempestor forskjell er det ikke. Det er litt sånn logoforandringer. Ja, dette er første gang jeg ser det. Og jeg ser også det at jeg oppdaterte AI-rakken via Navigraf i sted, men jeg har sikkert ikke pekt på riktig mappe, fordi at den her har enten det, eller så funker den ikke. Ellers er det der 1601 riktig. Det må jeg også sjekke etter hvert, men det skal i hvert fall være oppdatert hvis jeg har pekt på riktig mappe. Active Sky Beta er tilgjengelig for alle som har lisens til Active Sky i X-Plane 11,
Så da kan du bruke den. Du kan laste ned fra HiFi, men jeg skal legge en link i beskrivelsen på videoen, sånn at du direkte kan gå dit. La oss se litt her. Hva rapporterer her? Vind 14 knop, gusting 25, det stemmer jo. 240 til 300, da ser han her variabel der, og det er den jo for så vidt. Variabel mellom 240 og 300, altså det stemmer helt perfekt. Visibility pluss 10, så den er grei. Og clouds, fyrclouds 1200 feet, overcast 3500, så kan det bli spennende. Temperatur minus 1, det stemmer med virkeligheten. Og QNH 994, det stemmer også. Så alt her stemmer i hvert fall med virkeligheten. Vi skal se litt også hva Xplan selv rapporterer. Men jeg er litt usikker på om denne her overstyrer der da. Så la oss gå på det mest spennende da. Options, det er vel stort sett det samme som det var før. Det er vel bare sånne ting. Vatsim Online Weather, den må vi vel ha på. Jeg tror jeg skal la den være av enn så lenge. For jeg er ikke sikker på om det er riktig. Det kan vi eventuelt teste på en annen tur. Logfile, simulator, installation. Der, det er jo den. Har den på en annen disk. Use Navi-data for Vio her og der. NDB, den er riktig. Ikke noe common data export på, så det trenger du ikke tenke på. Depict hurricanes. Den er grei. Det ser ut som man tar opp region til sikte. Use Sky Max Pro. Det skal vi ikke ha. Det er et helsikkes møkkaprogram. Beklager det for dem som har det og liker det, men bare min der. Turbulenssetting er 100. In clouds. Jeg liker ikke den her så veldig mye, for den har stort sett aldri vært riktig. Så 30% turbulens. La den gå der. Cloud icing. Dette her applies only to Xplan 11, ja. Så, ok, så icing, så den trenger du ikke tenke på. For den ser ut som den funker kun på Xplan 11. Kirus Cloud Generation. Sets the overall amount of gear high level to be generated. Så kanskje litt. Ja, forresten. Setter den på 10, vi lar den stå der han står. Prevent turnbulence som sånn ven CB-er her. When checked, meta report contains cloud layer suffix CB will not trigger the rendering of thunderstorms. Only towering, eller TS, ja. Thunderstorms will trigger thunderstorms. Ja, ja, den er grei. Jeg tror de fleste her kan jo tweakes til det man ønsker, men increase precipitation intensity in thunderstorms. Ja, ja, ok, la oss se. Vind. Maximum surface wind, ja, ok, dette her er masse sånn turbulence effect scales. Effects intensity for turbulence. Vi kan la det bare stå på, la det gå. Wind shear, force 80, wind lock, enable, så maximum 60 og sånt, det trenger vi ikke. Disable wind all of the, nei. Wake turbulence styrke. Ja, ok. Maximum downdraft. Det er sånn jeg kan tweake. Jeg har aldri giddet å bryte meg så veldig mye opp i akkurat dette her. Random light chop turbulence percent. Ja. Crosswind. Visibility. Override explain turbulence. Jeg tror faktisk explain 12 applies to only 11. Ok. Fogleie der. Ja, så alt dette ser greit ut. Audio. Jeg håper jeg kan fjerne denne her. Startup. Da
Da er det helsikes thunder-greiene på startup. Altså tordenlydene, det må vi fjerne. Play windshield alert. Der, jeg flyr Tolis, så den har windshield selv, så den skriver vi av. Voice Atis og Flightwatch, enable is active tuned to 122 when the Atis. Jeg kan gjøre som du vil med, men ja, man kan bare stå på en så lenge. Jeg bruker aldri den da. Ja, vi får bare se hvordan det her blir da. Force QNH invoice weather. Ja, den skal vi også ha for at vi skal ha ikke inches. Ok, det litt forskjellige type ting her. Sånn. Apply. Sånn. Og så er det forskjellige ting man kan gjøre her oppe. Så options der. Textures, det er ikke noe enda, ser du til. Og det er helt greit. Home. Jeg tror vi bare ser hvordan det går, ja. Og så bare setter vi opp den enn så lenge. Vi må komme oss på Watsim. Connect, SAS, ba, ikke noe spennende der. Bodø er på, er det dekker den oss for så vidt? Tror jagger det. Ja, det har vi i hvert fall litt ATC ut fra Vigra. 126.54. Få opp radioappen her. Ok, sånn. Og så sjekker vi bare alt er greit her. Nå gjør jeg det her egentlig veldig, veldig kjapt. Uten masse tester og så videre. Sånn. Slipper dere å sitte og følge med på alt det jeg gjør. QNH var altså 9994. Den er grei. Jeg tar det i kjapt rekkefølge her. Alt ser greit ut her. Sjekker den, hydraulikk, fuel, ja, ser greit ut. Sånn. Dataen, cycle er 2302, skal altså da være den aller siste. Så ja. Init der, bare får inn flightplanen vår ganske kjapt. Jeg gjør det på min hardware FMC. Mens dere da ser her i boks og alt, jeg på å si. Så er det der. Altså bare få opp flyplanen der. Gåbe. Vi er vel litt utenfor tider også, og så videre. 21.475, den kommer vi endre. Bare tar det sånn veldig kjapt her, så minus 56, der er kustemperaturen, minus 47. Får en litt vind. Lurer på om det er tilknyttet Actis, det er jeg faktisk ikke sikker på. Jeg bare ser gjennom at alt er greit. 0,1 der. Og flyplan der. Departure, vi skal ut ifra 25.
Det en Bamba 2 Hotel Departure. Insert. Gardermoen. 01 Left. ILS. Og Belgu 3 Lima. Og en Valpe Transition der. Mener det skal være greit, det. Fixinfo. NGM 01 Left. 4 miles. Så den lagt inn der. Flyplan, skal vi se. Departure. 01 left. Flyplan. Skal vi se, 3,50, 3,76. Vi fikk jo egentlig 3,70 som flyplan, men jeg tok 3,50, så er egentlig veldig greit. Skal vi se, det jeg ikke er helt sikker på er en KB, så er 25 er 185. Så skal vi se, 800 pluss 185 er lik 9,85. Ikke noe end up 1. 9,85 der. Sånn. Flap 1. Uplink data. Det skal vi se, det er kompakt snow. Eller det han er vel egentlig ganske, ganske tørr, er han ikke da? Det jo sånn isete på rullebanen, ser jeg. Hva er det virkeligheten rapporterer da, man tror? Bare ta og sjekke det for sikker skyld. Hva IPPC sjekker på den, skal vi se, klokka 1 til klokka 3 VFR av. Virkeligheten så rapporteres det ikke noe snowtime i det hele tatt, faktisk. Så vi sier ice, vi, kanskje. Skal vi se, gå ned hit igjen da. Skal vi se, wet, dry, slush. Jeg tror det går med wet, ja, altså, egentlig. Wet, og så var vinden 2,70-1,19. Bare gjør dette kjapt. Sånn, og så request takeoff data der. Og vi tar toga, så den er grei. Den er ok. Next phase. Og det er ikke noe på den departuren der, holdt jeg på å si. Departure, et eller annet Bamba 2 Hotel. Ut fra den 2,50, så det er ingenting på den i det hele tatt. Ok, flott. Supert. Next, vi skal rett opp og rett ned igjen, så QNH på Gardermoen. Kan vi legge det med en gang, spare litt tid på det. Skal vi se, 995. Temperaturen er minus 6, det var jo bøtte kaldt nede på der. 230 at 2. Og transition er 7000 opp, så da blir det, skal vi se, 995, så er vi nede på 90. Der, og så er vi 860 der. Og så kan vi ta, det er vel sikkert masse, nei, jeg tror vi tar config.
config 3. Og så det altså da 1656, 5000 der, sånn. Yes, secondary bare en copy active. Og tilfelle vi går inn for et eller annet der, så går vi bare tilbake til 25, RNV 25 kan vi da ta, no star, no via, sånn. Da har vi den inne. Ok, supert. Cockpit er fuel quantity, seatbelt sign er on. Vi kan starte APU-en, så skal vi se, bare ta den der først, sånn. Og så starter vi den, mens IRS-ene aligner seg. Skal vi se, fuel quantity er, bare ta og sjekke den, 4680, så den er balanced i tillegg. Ukkelukkelukki, ADARs er i NAV, bar og ref er QNH. Skal vi se, 994. Det er også det som er satt der. Initial er 6000 fot. Nå skal vi be om også klarering, tenker jeg. Og frekvensen til han godeste der da. Han har 126,54. Skal vi se, 126,54. Runway 27, clear to land. First, runway 27, clear to land, Scandinavian 815. Okay. Skal vi se. Flyers to Dark Scandinavian 994 at Alta, Boeing 737, 700 at Lima, Kinesia 988, Bode. Scandinavian 994, Polaris Control, cleared Bode, Lued 1, Bravo Departure, initial climb, flat level 100, squawk 2177. Polaris, Scandinavian 812 at Kvernberget. We are ready to copy clearance to Oslo. Scandinavian 812, Polaris Control, cleared Gardermoen via Bamba to Hotel Departure, initial climb 6000 feet, squawk 1230. Clear to Oslo, vei til Bamba 2 Hotel, 6000 feet initially, and 1230 on the box 812. 812, Ribe, correct. Ok, så den er grei. Skal vi se. Clear 1230, det var veldig enkelt. Sånn. Hamburg 55 behind the arriving screen. Scandinavian 77. Ligger den på frames her, helt greit. Behind the arriving Scandinavian, line up and wait runway 27 behind the Hammer 55. X-plane connected. Så alt skal være greit her da, i forhold til været. Og litt høy lyd. Behind the arriving traffic. Sånn, skal vi se, APU-en available, kan så få på APU bleed, alt ser greit ut, der, egentlig der, fire warning test. Og hvis du holder, altså nå har jeg tatt den og den og den, så hvis du nå tar alle sammen samtidig, så kan du også gjøre det. Det er også en test. Da bryter helsikkes løs overalt. Ok. Den egentlig grei, altså folkens, skal vi også se vær ut da. Dette blir veldig spennende å se.
Weight balance, reset the current, 122 passasjerer, så vi er på low. Alt ser greit ut der. Takeoff performance. Vind er altså rapportert 271,19, så den er, jeg liker ikke at denne her, liker ikke at denne her er... temperatur på der er minus 1, så riktig, 994, så disse to er riktig, den er feil. Og så setter vi wet her også, anti-ice. Er ikke noe partikler i været. Åh, se hvor snø da, tøft. Der. Vi tar anti-ice off. Vi skal ha, vi må ha noe de-ice. Vi må ha noe de-ice, vil jeg tro. Vi kan sette anti-ice engine on. Scandinavian 4572, wind is 1-2-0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 
Checklisten her. Her har vi alt inne. What? Å ja, fankeren er blitt oppdatert, denne her. Ja, så denne her er feil. Ok, men da må jeg oppdatere den. Jeg har ekte, skjønner du. Men den er grei, da trenger vi ikke bruke den. Skal vi se, en KB, så back airport der. Så vi står jo på gate 4. Så jeg regner med det at vi bare pusher med rumpa den veien der, taxer ut Bravo, og backtracker til 25. Det er ikke noe hokus pokus der. Og så er det standard departure ut, breaker av der, Bamba 2 hotel, det er ned til Bamba der, så det er null problem sånn sett. Ok. APU is running. Da får vi bare ta og teste da for fly en tur. Vi får jo ikke sett så veldig mye av skyene. Skal vi se, er det noe DIs her for å forstå ut? Så jeg vil bare DIs på gate, kanskje? Hva sier Kvernberget på det da? Referens 0, det står ingenting om det. Ok. Det var jo snodig. Er det bare på DS på gate, kanskje? Det som er litt tøft da, når vi snakker om DS, så er det, kanskje vi ikke har de is her, for så vidt. Det er ikke noe is på flyet heller, så jeg tror vi bare tar en sånn kjappen de is her. Det er litt sånn skummel den de isen i der da. Men vi kan starte opp først, og så kan vi ta de is etterpå. Da må vi ha lov til å starte opp. Polaris, can I name 812, request push and start. Can 812, push and start approved, Kvernberget QNH 994. 994, push approved 812. Ok, supert. Så... Ground to cockpit, please show me where you wanna go. Tror vi får ta en sånn... Hvor er det tryggest? Er det den veien der som er tryggest å pushe, tenker jeg? Vi gjør det, vi. Setter oss sånn, tenker jeg. Ground to cockpit. Tow is driving up. Tow is driving up. Skal vi se. Can drive in 994 taxi via Charlie and backtrack line up runway 290. Charlie backtrack line up 290. Ok. APU off. Nei, external power off. Da er vi på APU'en. Merge. Climb flatly
heter vel 380, report current altitude. Then, all chocks off. Arm doors cross check and report. Det jeg skulle til å si da, i sted, det jo det at når A320 kommer ut, A320 ned og kommer nå 20. mars, fjerdige, eller neste uke blir det vel. Den har et par kule Den har et par kule funksjoner, nye funksjoner, blant annet DICE-biler, loader truck som kommer, den har en fullt brukende sprinter, for det tror jeg ikke fungerer her i det hele tatt. Kan du kanskje sjekke? Nei, det funker ikke her, det i A320. Du har en printer som du kan printe ut metareporter, og så legges den her, litt sånn. Som allerede kjent i alle andre fly, og så videre. Så, ok, parking brake er snart released. Skal vi se, vi skal ta before start checklist. Parking brake er on, takeoff data er confirmed, windows er closed. Peds er i flight mode, doors closed and armed. Ja, den sjekket vi nå nettopp. Og beacon er on. Simple sign er on. Starter timeren. Transponder til denne der. Og parking brake released. Starting pushback and you may start engines. Thank you. We'll begin with number one today. Så her pusher vi, skal vi se, engine mode selector to start, og engine 1 master switch on. Pusher litt ut. Det litt sånn, jeg opplever i hvert fall kanskje det, jeg vet ikke om dere ser det, men det sånn bittelitt sånn småhacking. Og det i hovedsak at skjermen på PC-en er 60 Hz, mens skjermkortet er kapabel til å produsere ganske mye mer, sånn at V-synk er da satt på i X-Plane. Sikkert ikke det beste V-synken der, altså. Men da skal han synke FPS-en mot skjermens oppdateringshastighet. Ergo så blir det hacking, i hvert fall mindre hacking da. Hvis ikke så har du en høyere FPS enn 60 for eksempel, og så vil da på en måte skjermkortet prøve å ta en TV-en eller versvisa. Ja, kanskje ikke versvisa, men i hvert fall i den duren der da. Available, starting number 2, engine master switch. 2, on. Og parking brake er on. Disconnecting tow. Stand by. Thank you. Skru opp lyden på ATC-er. Så ja, A320 blir litt tøffere. Det blir jo sånn fold-up table her vil jo funke. Nye teksturer her ser veldig, veldig bra ut. Jeg kommer til å kjøpe den A320 med en gang, det helt sikkert. Så Åker Henriksen som snakket, egentlig. Det var mye bråk her. Engine available. Toven ferdig. Bleed off. APU off. Oi, sorry. Sånn. Kan se at han har pinnen sin der. Den grei. Lampan
Sånn. Flap 1. Og så skal vi ta D-Ice. Når alt dette her er gjort, skal vi se. Det første vi gjør, opprettet da selvsagt kontakt med bakken. Det har vi gjort. Vi velger D-Ice Fluid, så la oss si vi har fått litt... vi har fått... skal vi se, skal jeg ta det mikken litt nærmere mikken. Så vi har da fått... vite at vi har snø på vingene. Det har snødd her oppe. Så vi velger gul blanding, type 4, som gir oss da beskyttelse i ca. 30 minutter, og så videre. Første vi gjør er å sjekke at cabin pressure moden er i auto. Det er den. Engine 1 bleed off. Engine 2 bleed off. APU bleed off. Det er den. Ditching button. Den er der. Skal vi se. On. Og flyet er nå klart til D-Ice. Sånn. Og så må vi da hit for å gjøre det. Og dette er jo det som blir kult med A320neo og alle de andre flyene etter hvert, etter at A320 har kommet ut. Skal vi se, ikke den, men... de-icing, apply de-icing liquid. Og dette tar jo som regel rundt en 10-15 minutter ish, hvis man skal ha hele prosessen. Og det som er litt kult med den A320neo da, som kommer nå 20, er det at han har... at han har ikke bare de biler som da sprayer, naturlig nok. Men i forhold til G6, som GCI ikke har, det er det at han sprayer oransje materiale på flyet, så du vil se farven. Så det er litt kult. Men nå er vi i hvert fall den der da. Og da kan vi da bare reversere den prosessen igjen. Når vi lader som nå er 15 minutter gått, og vi lader som vi er ferdig med D-Ice D-Ice Fluid, holdt jeg på å si. Så skal vi se. Skal jeg bare finne sånne ting. Og så går vi da opp i her igjen, og så velger vi da D-Ice Off. Oi, skal vi se, altså den der finule treffe den der da, sånn. Og så er det da ned på displayet, sjekke at outflow valven er åpen. Så den er grei. Og så sjekker vi da engine bleed 1 on, 2 on. Og så får vi da bakkemannskapet da til å sjekke at Pytot og Staticsport er klare. Holdt jeg på der. Og i tillegg til det så må vi også sjekke at ground equipment er borte. Det ringer jo bare på en bjelle, holdt jeg på selv, bare snakker med ground crew, og så får vi dem til å bekrefte det. Og så venter vi da at vi får D-Ice icing reporten, at den er godkjent. Hvis vi har hatt behov for APU bleed nå, så måtte vi da vente 5 minutter med å skru den av. Eller skru den på, mener jeg, så at du ikke får den der fumen fra D-Icen inn i kabinen. Så den er grei. Men vi ser at alt ser greit ut. Vi kan ta den testen vår nå, for det er jo ganske kort. Eller for det vi kan ta på rullebanen. Polaris, kan jeg nevne 812 taxi. Scandinavian 812 taxi via...
backtrack lineup runway 25. Backtrack lineup 25812. Ok. Så after start checklist er da anti-ice. Den setter vi på. Her står anti-ice på engine i hvert fall. ECAM status er checked. Det er bare det at vi ikke har gjort disse tingene der enda. Status er normal. Og så er da pitch trim. Ups, sorry. Sånn. Sånn. Engine mode selected to normal. Vi kan sette på værradaren. Og alt ser greit ut der. Skal vi se. L4 opp. Så. Og GPS primer kan vi fjerne der. Vi kan sette den til perf. Sånn. Og så kan vi da taxi. Så taxi light på. Parking brake released. Og siden vi kommer da rett ut med en gang, strobes på. Landing lights på. Og TKS tar av. Et eller annet merkelig artefakt akkurat der, en sånn strek. Og så kan det være glatt, så her må man ikke bruke alt for mye bremser i svinger, blant annet. Så clear on the right og clear on the left. Litt sånn her. Ja, jeg må kjøre ut og kjøpe meg en ny TV. Altså, det er jo eldgammel den TV-en jeg har nå. Skal vi se. Full left. Full right. Neutral. Full down. Full up. Neutral. Og her kommer rudder. Full left. Full right, neutral. Vi blir presset litt i siden på grunn av vind her. Det må vi ta høyde for. Sånn. Og skal vi se, autobrake max. Take off config check. Performance, vi har figured for full lengt runway 25. Icing på rullebanen, det er greit å ta vare, eller sjekke der. Det er ikke noen endringer nå i siste tida før vi skal ta av. Emergency, det klatrer vi til 1700 fot, og så breaker vi av til høyre, og så, så klatrer vi til 3000 fot, finner ut hva som skjer. Departure er en standard RNAV departure, runway 25. Det er en Bamba 2 hotell. Bamba 2 hotell er lagt inn. Og stopp altitude er 6000 fot. Oi, hva er det nå da? Var, oi, 22 er den oppe ned til 19. Se, han går nedover. Er det på grunn av Active Sky? 17, 16, 15, hva som skjer her da? Her er det et eller annet som er rart. Ja. Og så er den tilbake igjen på 30, så der var det et eller annet snodig. Hæ, da følger litt med på den. Er det kanskje Active Sky som oppdaterte seg? Det er litt av de der, hvis det er det da, så er det litt av de der problemer som var der før. Som jeg kanskje håpet på at var borte. For det er veldig, her burde jeg hatt 50-60, altså. Runway 25, clear for takeoff, Scandinavian 812. Sånn, vi har toga, så vi bare liner opp der.
Sånn. Greit. Alt ser ok ut. Jeg var litt bekymret for den der. Ok. Den er grei. Half forward. Der er det. Brakes released. Men toga, SRS. Jeg ser akkurat det punktet, nå er den nede på 21. Veldig merkelig akkurat der, altså. Dette tror jeg er rett og slett 11-10. Dette er rett og slett 9, har du sett? Hva er dette for noe tull da? 14, dette her er, har jeg aldri sett før. Oi, da ble jeg... Gear up. Å, 42. Så her er, det er noe feil med flyplassen, det må være... Det må være noe feil med flyplassen. AP på da, skal vi se. Det må, ha vært et eller annet feil med flyplassen her, altså. Passing shortly 180 and climbing 310812. Speed check, flap 1. Ok. Den er grei. Så 3... Oi, sorry. 3, 1, 0. Så det var veldig, veldig snodig, altså. Puller vi den hvis vi klatrer rett ut alle restriksjoner borte. Standard set passing 4,300 feet now. Og... Kan skru av lys, så... Ja, den kunne jeg forstått stått av. Sånn. Upsi, dupsi, der. Release crew. Overcast så jeg ikke noe der til. Vi kan gå ut og kikke litt. Herlige Vigra, vet du, i snø, vinterdrakt. Og sånn ser det faktisk ut, altså her oppe. Det er massevis av snø overalt. Ja, Nordic 4-9, Juliet, this is requesting taxi. Veldig snodig den der, altså. Spoilers disarmed. Jeg gikk litt kjapt for seg her i starten. Jeg ble litt sånn satt ut av den der hakkinga der. Jeg lurer på hva det var for noe. Jeg kan sette på Wing Anti-Ice, akkurat her. Det er litt sånn forebyggende. Men du ser, framesen er på 50, og det er der han skal ligge, så... om det er på bakken på grunn av dette vær-weather-map-greiene der, eller hva det er for noe, eller om det er feil på Kvernberget. Det er jeg litt usikker på. Men det må jeg sjekke. Igjen etter hvert. Det må jeg faktisk sjekke med å bare laste opp flyet på der og så bevege meg litt ute der og se hvor det butter en, holdt jeg på å si. For det skal jo ikke være det. Skal vi se. Airport. Airport. Release passenger. Sånn. Og sånn. Perf, kostindex 0. Og vi er good to go. Det er vanskelig for å tro at det var Active Sky også da. Active Sky skal for så vidt være... Det skal gi riktig vær, da. Men om den... Du ser liksom han... han holder seg noenlunde stabilt, da. Ja, bare drikke litt her.
Kramgo, skal vi se. Wing Antis og Engine Antis av. Passerer 15 000 fot. Masse skyer. Det kan for så vidt skru opp litt, så vi kan se dem litt tydeligere. Nei, så A320, folkens, det er virkelig noe jeg gleder meg til. Etter at den kommer ut, så blir jo alle andre flåtefly, holdt jeg på å si, A321. Og A319 blir jo oppdatert, mest sannsynlig, vil jeg tro. Så det kommer til å bli kjempebra, altså. Men enn så lenge, folkens, så ser Active Sky ut til å fungere ganske greit, vil jeg tro. Ser i hvert fall ut som det funker sånn med tanke på været, da. Skal bli spennende å se. Oslo rapporterer altså variabel 1 knop. Few clouds, 4800 fot, visibility more than 10 kilometers, broken 5800, så da har vi altså skyer fra 5800 til 4800, det er cirka 1000 fot med litt sånn sprette og få skyer. Minus 5 når vi lander, temperaturen da... 54, Kunitz 995. Så... Perf, next page. Minus 5 skal det være i hvert fall. Og 995, det kan stemme. Og det er bare variabel 1 knop, så gjør vi sånn i stedet. Flight plan. Scandinavian Mariner 4, Kjellerik, Arudux, Crown, Getbu, 7, Charlie, Rival, Expectarly, Strømme, 77. Nei, det var veldig merkelig den her på Vigra. Det har jeg aldri opplevd før, at det har vært så et eller annet der, altså. Så der må det ha vært et eller annet feil, altså, rett og slett. Det må jeg faktisk sjekke. Jeg merket det på, til og med på Apron at det var veldig sånn treikt. Og det er ikke så mye som skjer i Kristiansund, for å si sånn. Og jeg har ikke dette Kristiansund senere installert, tror jeg. Så... Det er veldig snodig. Det her må jeg undersøke litt skikkelig. Kjenner jeg. Men vi kan sjekke når vi kommer til Oslo. Det er jo en oppdatert flyplass. Og nå, folkens, skal jeg fortelle en liten hemmelighet. Eller i hvert fall, det er det at jeg har sendt over alle endringene jeg har gjort på Oslo XB. Til Jo Erlend, han som har laget flyplassen. Sånn at han kommer kanskje da til å sende over de filene til Aerosoft, sånn at dere får vinterteksturer på bakken på Gardermoen. Når det gjelder lys og sånne ting, så blir det endring på hele flyplassen, så da må jeg jo sikkert... Det må jobbes litt med, da. Så vi er ikke helt der ennå. Så mest sannsynlig så kan det ende at det kommer en ny flyplass før den tid, da. Men. Nei, jeg har ikke hørt noe fra ATC heller. Vi må høyere opp. Over to Unicom, 1-2-2-8. Thank you for service, bye-bye.
1-2-2-800, og så 350. Og Unicom-frekvens der. Ja, det, ok, så det var jo gratis inn til Oslo da. Det var litt synd da. Men greit nok. Vi fikk i hvert fall litt ATC da. Watt glasses er ikke noe på Gardermoen, nei. Ok. Nei, men den grei. Hvordan ser det ut ute da? Det jo land... snøkledde daler og Norge i vinterdrakt, altså. Det jo fantastisk. Er det så mye skyer overalt? Altså, la meg sjekke Windy. Windy.com er en fantastisk fin app for altså da piloter. Jeg vet om mange piloter som bruker Windy å sjekke. Og så går vi inn og velger skyer fra menyen på høyre side, og der skal det for så vidt være snart fritt for skyer etter hvert. Så, tja. Det skal i hvert fall være et ganske bra opphold med skyer. Så for vidt... det jeg ikke er sikker på da, det er jo om... nå er jeg på Vatsen, så jeg vil ikke gå inn på flight der, men... sånn som i X-Plane 11, så var det dette med det at du måtte sette X-Plane til å lese metar-fila. Om det er, og det er ikke nå lenger, for at nå laster X-Plane 12 ned noe som heter en grip-fil. Som inneholder metadata over hele verden. Så laster den hele verden på en gang. Så om ActiveSky XP laster ned den samme grip-fila og erstatter den hos X-Plane, det vet jeg ikke. Men så foreløpig i hvert fall så ser det skal vi se. Da kan jeg for så vidt bare kutte ut den her og lukke vinduet der. Skal vi se. Så foreløpig da. VX-kontroll. Det er kanskje her da. Live weather is active, ja. Så den skal jo fungere sånn når den går. Vi får jo bare stole på at alt fungerer, da. Ikke vet jeg. Jo, ser den driver og endrer seg hele tiden her, da. Så ja, den skal fungere greit, da. Men om X-Plane 12 i seg selv lar seg påvirke av ActiveSky, og i hvilken grad gjør den det, men du ser... jeg er litt usikker på hvor vi er nå, skal vi se. Maps. Jeg må bare zoome litt ut her, så vi ser... Oi. Ja, så her skal det ifølge ekte vær da, ikke være noe skyer i det hele tatt. Her vi befinner oss nå. Så, ja, enn så lenge er det i hvert fall ikke det. Ok, vi begynner å nærme oss 350 i hvert fall. Alt vi trenger er egentlig approachen, som er, ikke approach, men arrival, Belgium 3, Lima, er vel den eneste vi trenger, for så vidt. Det er en standard approach som vi alle sammen har flytt x antall ganger før. Men ifølge Windy.com da, hvis man går inn og ser på skyer, man kanskje velger high altitude eller noe sånt. Jeg vet ikke om det er noe lave skyer.
Det skal for så vidt være lite med skyer her, altså, så det nok ikke riktig det, men jeg tror det rett og slett en bug i X-Plane, at han viser skyer overalt. Det skal jeg faktisk sende en mail til Austin, skal jeg spørre og se, hvorfor i alle dager det skyer overalt? Veldig flott med skyer, men hvorfor? veldig snodig. Det er i hvert fall veldig spesielt. Og vi er på Unicom, håper jeg. Det er vi. 121-450 er jo nødnummer, så den er grei. Ja, vi kan sette den til below da, nå som vi begynner å nærme oss 150. Oi, hva skjedde der? Ja. Hadde den seg en liten glitch? Nei, hva skjer nå? Her må jeg... Her... Dette er sånn typisk som Active Sky kan gjøre. Ser du det? Dette her er typisk Active Sky. Dette skjer ikke i flyet. Så dette er, vi må også huske på at Active Sky 12 er en beta-versjon. Ja, vi kan sette det sånn da. Får vi se hva som skjer her. Vi kan sette det på de-ice også, tilfelle det er is her oppe. Det skal ikke være det. Dette ser veldig rart ut, da. Du ser jo det at det her er jo ikke riktig, holdt jeg på å si. Se her, plutselig så skifter den opp. Dette er ikke flyet, altså. Ikke tenk på det. Men dette her er Active Sky som driver og tuller. Så dette her er garantert Active Sky. Så... Er det ikke noe sånn load weather file, save weather file, undocked weather mode? Det er live. Ja, nei, dette her er ikke helt bra da. Skal vi se, jeg må bare sjekke at vi går på 4 nautiske mil, da skal vi ned igjen. Så, ok. Her er det turbulens og greier, så ja, det her er i hvert fall ikke noe med is å gjøre. Så dette her er Active Sky. Så en... Ser du her? Den endrer seg her også, vet du. Det er jo helt lattelig. Nei, dette her ser ikke bra ut da. Da vi går ned vi, og så ser vi om vi kan komme oss ned, og setter om det blir bedre når vi kommer oss ned. For det her er, dette er Active Sky som gjør. Det er ikke noe med flyet å gjøre i hele tatt. Det er rett og slett fly, nei, rett og slett Active Sky. Du ser, nå roer det seg med en gang nå, så om det er noe med options på altitude, skal vi se. Turbulence effect scale, altså... Higher value, increase realized turbulence effect on that. Så.
Men hvem av dem som er det, det er jeg faktisk ikke sikker på. Skal vi se. Kan det hende at denne her må stå på da? Vi kan prøve apply der og se hva som skjer. Så ikke det krasjer simen. Det står ikke noe. Jeg tror jeg har noe med vindgreiene her, altså. Og den turbulensen her, default 70, så effektscale. Og så wake turbulence, kanskje, det er ikke den. Updraft. Så jeg tror kanskje det at man må vurdere å sette de tingene her til null, altså maximum wind turbulence, ikke sant, står på 100%. Zero for no wind turbulence. Tror jeg skal sette det ned til 20, kanskje, altså. Surface winds, altså en maximum wind turbulence, så setter vi den ned til, også ned til 20. Sånn, apply. Jeg tror vi prøver det, altså. Og så se, her ble det ikke klart det når vi satte til vatsynværet. Nei, der kom det faktisk skyren, ja. Ah, ja. Du ser her driver og endrer vær hele tiden, da. Oi! Her skal det bli bra med vær. Og framesen er på 22, så jeg tror framesen er en del av active, altså active sky er en del av problemet på. Se, skyene vokser bare. Så jeg tror det er en del av active sky problemet. Og det er vel litt av den grunnen til at jeg aldri ga det brukere i X-Plane 11, for så vidt. Nå er jeg litt skeptisk, eller litt sånn kritisk her, men altså, jeg tenker det at du ser her, altså, dette her er ikke riktig, da. Hadde det vært en smooth transition på alt der, og kanskje det, altså, det er beta, så husk det, folkens, det er beta. Men ser jo flott Norge er nå, da, på vinteren. Fantastisk. Det som har vært kult nå er for at nå vet jeg at det er litt lite snø i Oslo. Så det hadde vært veldig stilig hvis det var, se, 22. Ja, men det trenger ikke bety noe, for det kan være riktig den retningen der, da. Så, men hva er det været sier for noe i Oslo, da? Few clouds. Så det skal jo være ganske fint vær, egentlig. Og jeg så jo på Holmenkollstafetten i sted, altså femmila. Ikke stafetten, men femmila, mener jeg. Og da var det vel sånn overskyet, ikke noe sånn særlig pent vær. Ja. Nå gjenstår det bare å se hvordan Active Sky forholder seg til på bakken. Om man skaper samme trøbbel på bakken på Gardermoen. Hvis den gjør det, så blir den avinstallert etter den turen her, i hvert fall foreløpig. Jeg pleier som regel ikke å ha lyst til å gi opp så veldig lett, da. Men Active Sky har på en måte aldri vært en stor favoritt av det. Fordi at i X-Plane 11, så skulle det liksom, og de skulle lage masse tekstur, og det skulle bli så bra, og de hadde liksom så store visjoner, da. Men så ble det aldri noe til, akkurat som at de ikke gadd å kjøre oppdateringer noe særlig, eller de gadd å fikse gamle problemer og så videre. Til slutt så tenkte jeg det at til helse ikke mer, nå bare avinstallerer jeg hele greia, og så installerer jeg da FS Global, som for så vidt funket veldig, veldig, veldig bra til det han skulle gjøre.
Og så når det gjelder da på en måte X-Plane 12, så har det hatt sine småproblem, altså det innebygde været, men det har vært 10 ganger bedre enn både X-Plane, nei, ActiSky XP og FS Global. Så hvis man ser det på en måte på den siden, så vil man jo tro det. Skal vi se, landing 0-1. Var ikke det han rapporterte nå da? Variabel 1 knop, ja. Og 9-9-5. Og så la oss si Compact Snow sikkert. Jeg må sjekke på IPPC hva de rapporterer. Close den. Oslo Gardermoen, get briefing. Sånn, og 15, VFR av. Ikke noe snowtime der heller da, så la oss, vi går med compact snow vi da. Anti-ice, off. Landing 3, skal vi se, 3. V up er, skal vi se, 132. Og medium autobreak, reverser on. Vi er innenfor der, minimum der da, low required er 1351 meter, så den ser greit ut. Er det Lillehammer vi er på nå omtrent? Det er alltid rart i den ene retningen, så det er veldig snodig. Du ser framesen er 25 i den retningen der. Snur jeg på den andre siden, så er den oppi på 60. Det er en sånn rar X-Plane bug. Ikke helt skjønt hvorfor. Veldig snodig, særlig inne i cockpit også. 43 rett der. Nå er den oppi på 50 der da. Sånn, og der. Men ikke se ut dette vinduet. 23. Veldig snodig. Se, han varierer litt nedi der da. Det er vel sikkert for at han driver laster et eller annet. Vi er vel fortsatt på Watsim. Og ikke noe ATC foreløpig. Gardermoen Traffic, Scandinavian 812 inbound on the Belgu 3 Lima for the ILS 01 left. Det var jeg på Valpe Transition. Passing flight level 180. Ja, så vi skal vel ned til 90. 90 hele veien rundt, ser det ut til. Se, 21 nå. Vi får komme oss forover igjen. Nei, det her er, det må være ActiSky. Dette har jeg ikke sett før. 20 frames. Akkurat som man oppdaterer seg på der. Hvis dette fortsetter, så kan det jo plutselig hende at du detter ut av Watsim på grunn av været. Så hvorfor er den sånn nå? Og grei der. Se her. Bare se på den. Ah, 17. Dette er jo ikke riktig. Dette her er ActiSky som gjør, altså. Se her, nå får du warning på der også. Dette her er, dette er jo ikke brukbart. Dette funker jo ikke. 9 sekunder, så det vi må fortere gjøre sånn her da. Så kansler den her. Has been cancelled. Så han driver sikkert og laster inn været for flyplassene. Hvis jeg går forover her da, så er den 18 igjen. Altså, dette går ikke. Dette her er jo veldig merkelig. Se, utendørs. Veldig snodig.
Veldig, veldig snodig. Skal vi se, vi skal ned til 9000 i hvert fall, sånn. Og auto brake medium, LS-knappen der, terrain kommer vi også sette på. Nei, det der har jeg ikke opplevd før, altså. Altså, jeg har opplevd det at flamesene har dettet ned på grunn av, særlig når vi nærmer seg Gardermoen. Men ikke på den måten her, altså. Det er 25. Det er jo helt ubrukelige flames. Det er jo bare hakking, stort sett. Men været ser jo ut til å være ganske greit, da. Men finnes det noe sånn refresh-greie på denne her? Det VX-kontroll. Weather mode. Jeg tør ikke å bytte heller, vet du, for da kanskje hele greia krasjer. Men det er 27, altså dette her skal ikke kunne gå an. Dette her er jo helt håpløst. Og så er det ikke noe, refresh-vær her. Men det er refresh her da. Not a valid altitude. For dette er bare manuell da. Og så han endrer on the fly, ser det ut til her. Så man må huske på at det er en beta, det er viktig å huske på. Men dette her ser jo ikke bra ut, og så går du... Det skal ikke være sånn, altså. Det her er riktig, her ser du flyten er ganske greit, og så er det et eller annet som kommer mot... Der. Vi får bare følge med på og se om det oppdaterer seg nå nærmere Gardermoen. Skal vi se. Hva som skjer nå da? Skal vi se. Ok, han skal ta igjen profilen sin. Der. Men framesen er jo helt latterlig. Og her kommer det plutselig skyer. Ja, ser du her? Det er dette som gjør det. Generering av skyer. Altså, what the fuck? Og hva slags skyer er han genererer da? Dette var jo veldig merkelig. Så, ok. Men la oss, siden vi endret på det da, så la oss gå inn i options. Vatsim online weather. Ta vekk den, og så apply changes. Så kanskje han da endrer seg til det som blir riktig. Map. Ja, den gir jeg ikke. Og sånn. Han driver bygg... Jeg ser ut som han bygger skyer mens vi kjører. Dette er jo helt latterlig. Se flamesen da, 43, så det er jo at han prøver å kjøre vatsim weather, som kanskje var årsaken da, hva vet vel jeg. Det er jo mest sannsynlig skyene i tillegg da. Veldig snodig altså. Men, jeg prøver i hvert fall også å kjøre dette her, en test på dette her, sånn at kanskje ikke dere slipper, eller hvis dere bruker det og prøver det. Veldig snodig, altså. Se her, 20. Veldig snodig. Hva slags vær er dette her, da? Altså, det ser jo ikke bra ut, dette her. Nei, la... Altså, hva er...
Altså, tanken på å ha et eksternt program er jo god. Jeg skal bare sjekke temperaturen, ja. 1 minus 11. Jeg skal sette på litt anti-ice. Så tanken er god å ha et eksternt program. Bakdelen er jo at okay, det er ekstra ressurser som å kjøre. For noen er jo det kanskje veldig kjedelig og kanskje miste absolutt alt. Men hele tanken med X-Plane 12 er jo det at han skal ha sin egen væreprogram. Og ja, han dekker skyer overalt nesten nå. Værradaren er ikke helt på plass ennå, og han gir litt sånn feilaktig vær med tanke på kanskje et poeng i forskjell på QNH, et poeng i forskjell på temperatur og så videre, men det vil nok bli fiksa ganske kjapt, altså. Hva er dette for slags vær? Sjekk de skyene, det er jo helt koko, dette greiene her. Det er jo... Av en eller annen merkelig årsak. Snodig greier. Altså, 27 der. Kikker du ned her, så er du oppe i 50 igjen. Det er der han skal ligge, altså. Rundt der. Rett fram, 25. Så, nei, det er et eller annet snodig med dette været, altså. Det virker på meg sånn som at X-Plane og Active Sky krangler med hverandre. Det er akkurat dere virker på meg, altså. Dette var ikke noen hyggelig opplevelse. Jeg hadde et lite håp om at det skulle være litt bedre opplevelse enn dette her. Nå sitter jeg bare og håper på at jeg kommer ned på bakken i bunn og grunn. Ok, mister vi Vatsim, så mister vi Vatsim. Det er ikke noe mer å gjøre med. Men det er ikke simmen i seg selv eller hardwaren som gjør det. Det er rett og slett... At skyene som blir generert er der. Altså, det skaper jo noen rare artefacts her. Nei, jeg hadde litt håp der, altså. Må jeg innrømme. Du ser når du er nede på 30 fps, så blir alt sånn her hakkete, småhakkete. Du skal røre på der, hvis du skal bevege deg, så ser du at... Hvis du ser på stolpen her, for eksempel, den blir veldig hakkete. 30 er helt ubrukelig FPS. Alt under 40, vil jeg si, er helt ubrukelig. Hvis du ser her, så er det smooth transition hele tiden. Alt, når det bare er jeg som lager hakking, da, men... Mye lettere, altså. Alt føles lettere, og så kommer du til her, så føles det ut som du vrir deg i en sånn sørpe. Nå er jo frames ned på 25. Det er et eller annet rart, altså. Du ser til og med ut her også. Nei, dette her er veldig snodig. Det skal i hvert fall ikke brukes mer av min del, eller for min del. Og det husker jeg var litt av problemet også, når jeg tenker meg om, så husker jeg det var problemet i X-Plane 11, at det ofte var bedre å laste inn været, og så sette været til manuelt. Jeg skal sjekke det på bakkene, om det går an å sette fysisk manuelt, da. Men jeg tror ikke det har noe å si, da. Men jeg husker det at det var veldig mye rart med den Active Sky XP, altså for X-Plane 11. Jeg husker det var veldig mye rart. Ikke noe her, stort sett.
Og dette er I hvert fall ikke sånn vær det tror jeg. Det kan hende at det det, men... Kan vi se på vind I da? Det skyer over hele Oslo, så... Sånn svak... Nei, vent da, se på webkamera her over Oslo, 18 minutter. Det jo sol... Det jo skyfritt over Oslo. Se på Vippetangen der, så det, eller på Ruts Rådhuskaja, mener jeg, så det jo sol. Det ikke helt bra. Dette var en veldig kjedelig opplevelse. Det ren beta, jeg glemmer jo at det beta, så det, de sliter jo med en del trøbbel, da, med bugs og forskjellige sånne ting, men faen kan holde beta-testingen inndørs, holdt jeg på å si, holde den internt. Hvorfor, altså ok, du får flere tilbakemeldinger, men... Men ja, nei. Ender jo bare med at folk blir misfornøyde til tider. Nå har jeg testet veldig mye opp gjennom min tid, men... Så jeg bryr meg ikke så veldig mye om det. Men det ikke noe jeg har tenkt å drive teste over lang tid fremover. Altså, jeg ikke så fan av ActiSky. Og så lenge X-Plane vær I seg selv funker, ja, ja, kjører på det. Ok, folkens, da får vi begynne å nærme oss Gardermoen. Vi har lagt inn der. Q&A-en fortsatt 995, temperaturen minus 5, variabel knop, nei, variabel vind 1 knop. Transition 9, så den vi på nå. Og config 3 vi har der. Vi skal også ta landing flap inhibit der. Sette på noe lys og simple sign der. Constraints på, og constraints på der, skal vi se. Sånn. Så kan vi da sette 5000 fot der og gå ned. Og standard set 995. Det jo et hav av... Det ser jo ut som det snø overalt. Jeg har sikkert Pablo Escobar blitt veldig fornøyd. Men... Vi kommer I hvert fall ned på en oppdatert... Eller delvis oppdatert... Gardermoen. Hadde det vært kvelden, og så har vi også sett de nye... Airport-lyset. Veldig greit. Veldig fine. Par sånne småendringer på bakken har jeg også gjort. Satt en par sånne ting som når jeg var fløyt I luft, har jeg satt ned på bakken. Lagt til noen bygninger. Eller altså en bygning, da, litt sånn tanker og sånn. Småtteri. Endret noe, snudd noe skilter som var feil vei, og så videre. Ikke noe mer enn det, egentlig. Stort sett, men ja, flames nære oppe på der han skal være. Så, tydelig at det et eller annet rart der. Fly på vei inn nå da, eller masse fly der? Korset trafikk, Scandinavian 812 inbound, Valpu, 40 ILS, 01 left, 7000 feet. Skru av NTS igjen så lenge, vi må ha NTS på når vi kommer litt nærmere. Minus 1, minus 8. Jeg hørte ikke hva han sa, men greit nok. Ja, kom og sette på NTS igjen da. To 20, 6000 fot.
egentlig bare sett en 4 der. Approach er aktiv. Så den er grei. Skal vi se. Og bare gjøre sånn en secondary. Delete secondary copy aktiv. Sånn. Autoblack medium er satt. Q&A's 995, ja, så den er grei. Det er akkurat som det er et eller annet som skjer i transition av skyene. Veldig snodig, altså. Men dette ser ut som vi kommer inn på Mørekysten, dette her da. Kanskje det er sånn det ser. Skriv gjerne i kommentarfeltet hvis dere synes været var noenlunde likt. Det var litt vanskelig for meg å sjekke akkurat det. Sånn. Activate approach. Sånn. Flap 1. Ser ut som det er en sånn liten UFO der. Bare møkk på ruta. Håper det er her og ikke på skjermen min. Ja, vi får se. Flap 2. Få ned farta litt tidlig, er vi. Det er litt høyt å se. Lockstar. Speed. Gardermoen traffic. Scandinavian 812 established on the ILS 01 left. Sånn. Og speed. Her har vi en nydelig Gardermoen i vinterdrakt. Skru NTS nå. Det var i hvert fall, hva det var, spredte skyer 4800 fot. Så det kan jo stemme det. Jeg ser været kan faktisk stemme ganske bra da. Men det er den der frame-renderingen der, altså, som var veldig rar. Glide slope capture. Og gear down. Veldig tidlig kanskje, men greit nok. Arm approach. Lights on. Cabin is secure. Go on a timer til. Kan vi jo sette for så vidt. Den skal opp på 5000 fot. Sånn.
Der har vi gjort det. Bla bla bla, CP-tiden er on, minimums er set. MDA 8, det står der ja, autobrake er 3. Og flap 3. 2000. Og IFB er stowed. Jeg leser fort og gærlig i dag. Det er et eller annet som tuller med dette været, altså. Jeg ikke helt fan av det været der. Her, cabin er secured. Vi har klart land. Manage speed. Håndfly litt, Rønn. Oslo traffic, Nordic 16 km, taxing to holding point 01 right via Delta, Papa and Sierra, Oslo traffic. Får se om det fortsetter nå på bakken da. Vi er faktisk litt lavt, vi må opp litt. Så er vi litt til høyre. ...800 fot i minuttet, litt 900, litt mye. Finner 700 fot igjen da, ish. Stable. 100 above. Check. 300. Minimum. Åh, kom igjen da. Alfa 6 da. Gardermoen traffic, Norseman 396, pushing back gate 13. Gardermoen Traffic, Scandinavian 8-1-2, Vicky did Alpha 6, taxing to gate. Oopsie doopsie. Skal du opp der? Nei. Skal vi se, da prøver jeg å kline opp litt sånn her. Sånn.
Ta en flap, så det var helt glemt da. Sånn. Skal vi se, vi tar vel bare den neste vel. Ups, her. Bremsen ned litt. Clear on the right. Det er et eller annet som... Nei, nå er det ikke noe på siden her nå i det hele tatt. Det holder seg på samme hastighet. Det er helt klart at det var et eller annet rart med skyene der, altså. Skal vi se. Den er grei. APU off. Nei, APU on, men jeg, og engine 2 off. Så vi stenger vi den motoren der. Ta vi bare rett frem, ser ut som den passer grei denne her. Så får vi ned til den streken der, 5 km, eller 5 knop da, i, under der, sånn. Stopp. Parking brake on. Den er grei. Skal vi se. Super sign off. Beacon off. Cardamon traffic. Norseman 2-6-77. Taxiing to runway 01 left. Fire Kilo, and Mike, and Alpha 2. Sånn! Der har vi den. 13. Sånn! Off, standby. Yes! Da vil vi tilkalle ground handling i tillegg da. Request ground service. Mens vi da fortsatt står på bakken, men det. Det blir jo da inkludert i Airbus A320. Så skal jeg ta av disconnectet her. Skal vi se. Hva mener vi? Hva føler vi? Hva tenker vi? Hva er det jeg skulle sjekke? Jo, jeg skulle sjekke her. Her står det clear nå. Customize. Manuel entered weather, ja. Så han har endret seg til den, altså. Ok. Så da er det jo en overstyring. Skal vi se, jeg bare går ut igjen.
Her kommer ground crew-greiene også. Jeg vet ikke hvor du skal inn igjen, men... Du kommer i hvert fall ikke inn foran. Ja. Så det er jo helt klart det at... Det er helt klart det at... Vær... Skal jeg gå opp litt, Trond, jeg? Ser ut som det regner litt, Trond. Så dere som bor der nede, er det sånn det ser ut nå? Ifølge vippetangene. Skal vi se, prøv å søke opp webkamera. Skal vi se, webkamera, Oslo. Oslo havn, webkamera. Det er jo skyfritt, vet du, og sol. Det kan ikke være så mye på Gardermoen, er det? Gardermoen. I retning Gardermoen. Det er jo sol, vet du, overalt. Ja. Hvor er den da? Skal vi se. Hakkadalen, golfbane. Det er sol overalt. Oslo lufta, avgangshallen. Så det får ikke... Gardermoen, Europavei 16. Nei, det er sol overalt, vet du. Jeg ser bare sol, det. Så, send meg gjerne en kommentar på det. Om det er masse skyer, eller om det er strålende fint vær. Og skyfritt. Active Sky, XP, Beta, for X-Plane 12. Hva tenker vi om det? Det er en beta, så den vil jo ha feil i seg. Det blir jo veldig spennende å se om det får gjort noe med det. Jeg tror ikke den turbulensgreiene som vi så på cruise var særlig realistisk. Så hvis jeg skal ut og fly, kommer jeg ikke til å fly med Active Sky 12. Det er i hvert fall min vurdering så langt. Så får vi se og gjøre et nytt forsøk når det på en måte har oppdatert seg og blitt gitt ut da. Du må sikkert kjøpe en oppdatering til det. Det tviler jeg på om jeg kommer til å gjøre. Ok, åpner den døra her nå da, eller? Dette her er jo X-Plane. Se her, det her er bug. Her ser du tvers igjennom... Flyet. Vinduene her. Transparent. Tar bildet her. For det er en bug i X-Plane. Og bare legger den på skrivebord. Jeg vet ikke hva den aviser han andre. Rett gjennom flyet. Der er kanskje et bedre bilde. Sånn. Ok. Vel, vel, folkens. Da er det eneste som gjenstår å takke for seg. Jeg håper at du har hatt en innsiktsfull tur. Nei, se, han kjører tvers gjennom flyet. Genialt. Austin. Ground crew. Så han skal andre veien, han så kjører han tvers igjennom. Det er ikke ensing av noen ting, vet du. Dette er X-Plane default. Her, se, der har været endret seg. Der har du riktig vær. Utifra hva jeg så på webkamera. Og så ser du bare forsvinner. Ja, genialt. Nei, dette her ser bedre ut. Dette ser faktisk mye bedre ut. Dette er jo sånn det skal være. Så... Det er et eller annet som er merkelig her, altså. Den flamesen her endrer seg veldig drastisk. Men, uansett. Jeg tror det er mer det riktigere været som er der, altså.
Vel, tusen hjertelig takk. Ha en fortsatt fin helg og en riktig god lørdag til alle sammen. Ha det godt!